Bumendorf-mysteriet av Melville Davison Post. Pioneren var ikke den eneste mannen i de store fjellene bortenfor Virginia. Underlige fremmedfolk kom drivende inn etter kolonikrigene. Alle utenlandske arméer har sine utskudd av eventyrere, som tar til seg jorden de er på og blir værende. De var sammen med Braddock og La Salle, og de red nordover ut av Mexico, etter at imperiets mangslungne interesser gikk i oppløsning. Jeg tror at Dumdorf krysset havet med Aitarbid, da denne ulykksalige eventyreren vendte hjem bare for å bli skutt mot en vegg. Men Dumdorf hadde ikke sørstatsblod i seg. Han kom fra en eller annen fjern barbarisk europeisk rase. Alt tydet på det. Han var en diger brannaven mann med svart spadeskjegg, brede, tykke hender og kantete, flate fingrer. Han hadde funnet seg en tunge land mellom kronens tilståelse til Daniel Davison og en statlig landmåling. Det var et udekket triangel det ikke var verdt å trekke grense mot. Dermed ble det uten tvil utelatt. Fundamentet var bare en krapp klippefigur som steg opp av elven, og en spiss av fjellet som kneiste seg nordover ble fullført i en topp.